I can discuss some of the psychological aspects of the case. You've got to get a hold of yourself. Now look here, Johnson, I'm going to get to the bottom of this. I can discuss some of the psychological aspects of the case. Man, you're really crazy, you know that? Oh, yes, I remember that. Is this any concern of yours? Det er psykolog Sondre Livre her. Diagnosen er dessverre svært alvorlig. Det viser seg at alt du tenker og føler er feil. Du må for all del ikke stole på hjernen din. Den lyver. Alt du opplever er filtrert via nevroser fra ubevisste avkroker. Hvis du følger nøye med, er det en liten mulighet for at jeg kan hjelpe deg. I oktober 2021 skrev jeg en kronikk i Fedrelandsvennen sammen med tre andre fra Universitetet i Agder. Vi ønsket et kritisk blikk på sosiale medier og hvordan de påvirker oss, både voksne og barn, men vi hadde et særlig fokus på barna. I dagens episode skal jeg innlede med denne kronikken. Hvordan skal vi forstå det? Hvordan skal vi unngå de verste fellene? Hvordan skal man klare å regulere egen og barns bruk av medier som i verste fall skader både evnen til å tenke, konsentrere seg og ikke minst selvfølelsen vår på dramatiske måter? Så her kommer et skikkelig varsko knyttet til de fengslende egenskapene ved algoritmene til de store tech-gigantene som virkelig stjeler og fanger oppmerksomheten vår og selger det til en tredjepart uten at vi får ei krone for den transaksjonen som foregår der. Vi er kun disse nikkedukkene som skal følge med på skjermen og fengsles av ulike mer eller mindre uinteressante videoer som Facebook har regnet ut at vi kommer til å feste oss ved. Så velkommen til en ny episode av Sinnsyn for Patreon-supportere, og jeg begynner også med denne kronikken som stod på trykk i Fedrelandsvennen i oktober 2021, og siden så skal du få være med på denne paneldebatten som også foregikk i Fedrelandsvennens lokaler her i Kristiansand. Det er på tide å ta forskningen på alvor og innføre strengere regulering av barns bruk av sosiale medier. Sosiale medier er en integrert og viktig del av livene våre. De gir fantastiske muligheter for tilgang til informasjon, kontakt med andre og tilgang til tjenester. Samtidig blir de negative konsekvensene stadig bedre dokumentert, særlig for barn og unge. Sosiale medier forsøker å utnytte hjernens sårbarheter. De påvirker våre tanker, følelser, motivasjon og oppmerksomhet. Programmene er laget for å manipulere hjernens belønningssystemer slik at vi skal bruke dem mest mulig. Lekkede dokumenter fra Facebook antyder at de lenge har forsøkt å dekke over hvordan sosiale medier kan ha en sterk negativ innvirkning på unge mennesker. Dokumentene viser blant annet hvordan sosiale medier har ledet unge brukere til informasjonskilder som kan bidra til mer anoreksi. I Norge er det 13 års aldersgrense på sosiale medier. For å få tilgang må barn under 13 år ha tillatelse fra foreldre. Likevel finner Medietilsynet i en undersøkelse fra 2020 at 51% av 9-åringene og 65% av 10-åringene bruker sosiale medier. Andelen øker fra år til år, og brukerne blir stadig yngre. Mest populært i denne aldersgruppen er TikTok og Snapchat. De senere årene er det publisert flere systematiske forskningsoversikter som inkluderer hundrevis av enkeltstudier. Forskningen gir oss bedre forståelse for hvordan sosiale medier påvirker barn og unges helse, utvikling og læring. Studien viser at unge brukere av sosiale medier i større grad uttrykker følelser av utenforskap og mentale utfordringer. Effekten er tydeligst blant jenter og øker med antall timer foran skjermen. Det er paradoksalt at dagens unge med store digitale kontaktnett føler seg mer sosialt isolert enn før. Sosiale medier er konstruert på måter som gjør at mennesker 1. Oppfatter trivialiteter som akutte. Triggere som blinkende varsler, vibrasjon, lyd og lyssignaler lurer hjernen til å tro at noe nytt, men likevel helt trivielt, er viktig og må prioriteres. Punkt 2. Disse sosiale mediene forsøker å fylle behov som aldri vil bli tilfredsstilt. Hjernen er sterkt drevet av behovet for hele tiden å få noe nytt.
Hjernen aktiverer så belønningssystemet og gir oss et lite dopaminrush. Vi blir fort avhengig og trenger mer og mer av denne tilfredsstillelsen for å få samme effekt. Resultatet at vi utvikler uvaner som stadig klikking, scrolling og ukritisk konsumering av meningsløst innhold. Sosiale medier oppmuntres til multitasking, eller sosiale medier oppmuntrer oss til multitasking. Hjernen håndterer dårlig å stadig skifte oppmerksomhet fra en ting til en annen. Sosiale medier bruker ofte samtidig som vi konsentrerer oss om komplekse oppgaver som for eksempel lesing og skriving. Dette reduserer vår yteevne. Punkt 4. Ved bruk av sosiale medier kan vi oppleve både frykt og stressreaksjoner. Hjernen trigges i større grad av negativ enn positiv informasjon. Frykten for å ikke få nok likes på det nye profilbildet vekker dermed sterkere negative emosjonelle reaksjoner enn gleden ved å få mange likes. Og punkt 5. Dette en arena hvor vi lett sammenligner oss med andre. Vi mennesker sosiale vesener, og det vi frykter aller mest å bli utstøtt fra flokken. Sosiale medier forsterker sosial sammenligning gjennom bilder, video, likes og kommentarer. Sosiale medier gjør ofte barn mer usosiale. Trangen til å sjekke varslinger hindrer den viktige sosiale kontakten når vi møtes ansikt til ansikt. Slike digitale avbrytelser har en negativ innvirkning på opplevelsen av intimitet i relasjoner. Dette for øvrig ikke et problem som oppstår kun ved barnets egen bruk. Det en økende uro knyttet til små barns manglende øyekontakt og oppmerksomhet på grunn av foreldrenes fokus på sin egen smarttelefon. Mange studier viser også at stadige distraksjoner gjennom sosiale medier kan føre til dårligere hukommelse, økt impulsivitet, utsettelsesadferd og svakere konsentrasjon om skolerelaterte oppgaver. De aller fleste studier viser negative effekter på skoleprestasjoner og for eldre barn dårligere karakterer. Skolene merker de negative konsekvensene av barn på sosiale medier. Skoler rapporterer om utenforskap, stygge meldinger, personvernutfordringer og deling av grove videoer og bilder. Høsten 2020 fikk for eksempel mange tusen norske barn og unge servert en live selvmordsvideo på TikTok. Mange skoler oppfordrer foreldre til å følge aldersgrensen, altså 13 år, for sosiale medier. Myndighetene har strenge reguleringer av andre avhengighetsskapende stoffer og aktiviteter som for eksempel pengespill, alkohol og tobakk. Hva går barna våre glipp av ved å vente? Og ikke minst, hvilke risiko tar vi ved å tillate sosiale medier for det minste? Vi kan ikke vente på teknologileverandørene. Deres enorme inntjening med dagens systemer gjør at de ikke kommer til å ta dette ansvaret. Og det var også det vi fikk plass til på 5000 tegn i Fedrelandsvennens kronikkspalter. Og denne kronikken ble da skrevet av Johan Christian Andreassen, som førstelektor i pedagogikk ved Universitetet i Agder. Jeg var med som forfatter. Eva Marie Andresen, hun doktorgradsstipendiat i sykepleievitenskap, også fra Universitetet i Agder. Og Øystein Sæbø, han professor i informasjons- og kommunikasjonsteknologi ved Universitetet i Agder. Oh, I'm just losing my mind, that's all. Skal sies at det var Johan Christian Andreassen og hans kone Eva Marie Andreassen som først og fremst førte denne kronikken i pennen. Og vi ble da tatt med som en slags referansegruppe og sparringspartnere, jeg og Øystein Sæbø, og vi kom med våre innspill, men det var vel mest en slags kvalitetssikring av de innspillene som de da hadde skrevet ned på 5000 tegn med mellomrom. Så det var ikke all verdens plass, men det et viktig tema, og debatten begynte å rulle. Vi hadde siden en samtale på Fedrelandsvennen sin, ja, i Fedrelandsvennen sin lokaler i Kristiansand her, som ble en direktesending på Fedrelandsvennen sine hjemmesider, eller på en slags TV-sending da, hvor vi kunne utdype våre perspektiver på de giftige aspektene ved sosiale medier. Men noen dager etterpå så ringte Agderposten meg for å snakke mer om sosiale medier. Når noen setter i gang det der sånn, så blir det jo litt
blest rundt det en liten periode. Kanskje ikke nok blest at det virkelig går inn på oss, men forhåpentligvis så kan det gjøre oss litt mer bevisste. Og jeg er jo ganske bombastisk og litt hardtslående når jeg først uttaler meg, ikke fordi jeg alltid mener det like sterkt, men litt for pedagogisk effekt og litt fordi at det svinger i takt med temperamentet mitt å være på den måten. Så når Marie fra Agderposten ringer, så er jeg klar for å fyre løs alt jeg mener om disse antisosiale mediene. Og det skal du nå få med deg. Det Marie Kalvhagen fra Agderposten som ringer og er interessert i hvordan sosiale medier påvirker de unge, og jeg har lada geværet og bare pepret løs med alt jeg kommer på i farta. Det mye mer å si om dette, og mye av det har jeg da sagt i en tidligere episode her på Sinnsyn som heter «Logg av for å få sjelen tilbake», så den kan du sjekke ut hvis du vil vite enda mer om de destruktive eller mørke sidene ved sosiale medier. Og jeg undergraver vel at det også finnes mange positive sider ved mobiltelefoner, smarttelefoner og ulike plattformer som vi sosialiseres på. Det er positive sider, men det er ikke det som er tema her sånn. Nå skal jeg peke på det som er betenkelig og i mine øyne moralsk forkastelig ved disse plattformene, og mange av disse aspektene er jo også direkte skadelige for hjernen vår, måten vi lever på, måten vi tenker på, verdiene våre, og vi risikerer å gå psykologisk og moralsk konkurs i et verst tenkelig scenario, sånn jeg ser det. Men du kan jo bedømme selv. Her kommer også min samtale med Marie Kalvhagen fra Agderposten. Skal bare sjekke om hun heter Marie eller Maria. Det er alltid sånne ting som jeg synes er vanskelig å huske, men hun heter Marie Kalvhagen. Ja. Yes, da skal du få en halvtime med min raljering mot de sosiale plattformene som fucker opp hukommelsen vår, konsentrasjonen vår og stjeler oppmerksomheten vår og tjener penger på det en masse mens vi står igjen med kognitive svikt og mindre tid til barna våre og vennene våre og så videre og så videre. Her er jeg vanskelig å stoppe når jeg først er i gang. Velmøtt til en ny episode av Sinnsyn. And you're really crazy, you know that? Oh yes, I remember that. Ja, for det, ja, vi har liksom snakket mye om det nå i det siste, og på grunn av denne kronikken som sto i Fædrelandsvennen da, som disse forskerne fra universitetet var med på å skrive. Ja. Så jeg er jo litt opptatt av aldersgrense og sånn. Jeg er ikke så veldig opptatt av aldersgrense egentlig, jeg mener at det, en del av disse plattformene er såpass skadelige, og de er bare litt mer skadelige for barn enn de er for voksne, men de er jo omtrent tilsvarende skadelige for voksne, da. Så det er vel fordi barn er unge og sårbare, som gjør at de er, og at hjernen er under stadig utvikling, og at den er i sånne sensitive faser, som gjør at den formes, og hjernen formes jo på bakgrunn av hvordan vi bruker den. Og når vi da bruker den omtrent tre timer, hjernen utvikler seg sensitive, den har sånne sensitive utviklingsfaser, hvor den formes, og den formes jo i kraft av hvordan vi bruker den. Så hjernen er jo ikke en statisk størrelse, den går gjennom utviklingstrinn, men den vil også utvikle seg avhengig av hvordan vi bruker den. Så man kan jo se når vi ikke hadde skriftspråk, så hadde vi et større senter for hukommelse og historiefortelling. Men så når vi kan skrive ned historiene våre, så vil en del av hjernen begynne å spesialisere seg på å rett og slett avkode symboler og lese i stedet, ikke sant? Og tolke informasjon på den måten. Så hjernen forandrer seg avhengig av hvordan vi bruker den. Og når barn og unge nå bruker sosiale medier sånn mellom 3 og 4 timer hver dag, så vil jo det påvirke hjernen vår. Og det er jo, men hvis det påvirker hjernen vår på en positiv måte, så hadde det jo vært en god ting, men sannsynligheten for at de ikke gjør det er ganske høy da. Så man ser jo at sosiale medier kan ødelegge
hukommelsen vår til en viss grad. Hvis du filmer hele ferien du har vært på, og legger den ut på Instagram, og du i etterkant da blir bedt om å huske tilbake til den ferien, så de som da har hele ferien på Instagram, de husker mindre og færre detaljer enn de som har vært uten sosiale medier på en tilsvarende tur. Det den del forskning som har gjort, så det forkrøpler litt hukommelsen vår av det vi har holdt på med. Oppmerksomhetsspennet vårt blir også litt kortere, virker det som. Tidligere så var jo en sånn video på TikTok skulle være i, eller i Instagram skulle være i 14 sekunder, var liksom optimalt. Det var det vi kunne klare å holde folks oppmerksomhet på. Nå har det gått ned til 8 sekunder, ikke sant? Så det som om vi får mindre og mindre spenn i oppmerksomheten vår. Noe som gjør oss litt sånne hodeløse høns som bare løper rundt i disse sosiale kanalene på jakt etter ny informasjon og på jakt etter bekreftelse på at vi er verdifulle som mennesker. Og hver gang vi får den bekreftelsen, så får vi et lite dopaminrush, sånn at vi føler oss bra der og da. Men så vil det plutselig avta igjen, fordi at vi ikke får så mange likes på neste bilde, og så må vi løpe videre for å få dette her. Så det skaper en, det er en avhengighets maskin dette her, som stimulerer belønningssystemene til mennesker på samme måte som andre avhengigheter stimulerer belønningssystemene våre. Og det, de som lager disse algoritmene i sosiale medier, de kjenner jo selvfølgelig til atferdspsykologi, og du vet, hvis du lærer opp et barn til å si «Vær så snill, kan jeg få en is?», så vil det si «Vær så snill» ganske mye. Og hvis du da får en is hver gang, så vil det fortsette å si «Vær så snill». Men hvis du plutselig begynner å gi barnet is bare sånn innimellom, når de sier «vær så snill», så kunne man kanskje forvente at de begynte å si «vær så snill» litt mindre, men det er jo faktum at de sier «vær så snill» enda mye mer. Så denne randomiseringen i tilbakemeldinger, og det kalte vel disse Facebook-utviklerne for en sånn social validation feedback loop, sånn at de har algoritmer som hele tiden driver og forandrer seg litt, så av og til så gir de deg mange likes, og av og til så gir de deg litt færre likes. Det er jo selvfølgelig andre mennesker som gir disse likesene, men hvorvidt statusoppdateringen din blir synlig eller ikke, det er litt tilfeldig. Sånn at dette innslaget av tilfeldighet, det gjør oss enda mer avhengige, og vi blir fanget av denne jakten på tilbakemeldinger i de sosiale mediene. Og selvfølelsen vår er jo så forbanna skjør, ikke sant? Det er jo som en heliumballong uten hull, eller nei, en heliumballong med hull, så at vi hele tiden trenger helium i ballongen vår for å føle oss verdifulle. Og vi har da ofte assosiert vår egen verdi som menneske med suksess og likes og status, og det er et overfladisk og utmattende prosjekt. Kan du gjenta det siste? Jeg mener vel at vi assosierer vår egen verdi som menneske med ganske overfladiske verdier på grunn av disse sosiale mediene. Så det er likes, og det er utseende, og det er status og ferier og alle sånne ytre symboler på suksess da, som skal bekrefte vår verdi som menneske. Og det er altså alle andre litt dypere verdier som empati og moral og det å være morsom og varm og så videre. Det premieres ikke på samme måte, og i verste fall da så blir vi jo særdeles overfladiske, og så blir vi selvsentrerte, for vi er så sykt opptatt av å få disse tilbakemeldingene, for det vi må ha luft i ballongen vår. Og hver gang vi får anerkjennelse, så føler vi oss litt bedre, og det er den anerkjennelse vi får fra andre som gjør at vi selv kan lære å elske oss selv med en viss grad av overbevisning da. Så hvordan andre betrakter oss, det er helt avgjørende for vår egen selvfølelse, og ikke minst hvordan vi ser på oss selv. Og når dette her er et spill som foregår 4 timer om dagen i et digitalt selv, hvor det er noen andre tredjepartsaktører som bestemmer hvor mye likes og ikke likes du får, så skaper det en type avhengighet. Det er som å spille på enarmet banditter med din egen selvfølelse som innsats. Stå på danskebåten i 3 timer, og så bare putte på, liksom på danskebåten så blir du økonomisk ruinert, men på sosiale medier så blir du psykologisk ruinert. Og det er krise. Men da vil jeg spørre litt spesifikt, altså,
her i jeg har akkurat skrevet et par saker om at stadig flere unge jenter legges inn på ungdomsklinikken her i Arendal på grunn av spiseforstyrrelser. Og at de har sett dette i mye større grad nå under korona. Og altså, jeg antar at du sikkert har en teori om hva som det skyldes. Ja, akkurat det her med spiseforstyrrelser sånn, jeg hørte han Finn Skårderud, som eksperten på det i Norge, han sa at det ikke nødvendigvis har økt. Men antall... Her har de måttet flytte ungdomsklinikken for å få plass til flere sengeklasser. Ja. Mm. Ungdommen har i lengre tid her i Arendal måtte legge sin blant til voksne fordi det ikke plass til på ungdomsklinikken. Mm. Så hver gang en post blir, eller en plass blir ledig, så fylles den opp igjen. Mm. Så her har de sett at det har økt, da. Ja. Det jo for så vidt egentlig hele Agder, fordi at det jo ungdomsklinikken rommer jo for også Vestre. Mm. Ja, og så hvis du skal ha en sånn årsaksforklaring på spiseforstyrrelser, så mener jeg nesten at alle mulige plager har en million årsaker, og så kjenner vi til fire av de. Og det å komme dypere inn i sin egne plager, det handler om å forstå bredden og avsløre flere faktorer som med på å påvirke den plagen. Da. Så jeg tenker at et hvert symptom et signal om at noe skakt, og så må vi dykke ned i det. Hvis du kan se, hvis at sosiale medier spiller en rolle da, knyttet til dette med spiseforstyrrelser, så vil jeg i første omgang så vil jeg tenke at husker han Jaron Lanier, som har vært en av disse fremste motstanderne av spesielt Facebook da, og en del av disse sosiale kanalene, at han har sammenlignet sosiale medier med en religion, fordi at religion har jo den egenskapen at den kan kontrollere og styre mange, mange tusen mennesker, så det et system som styrer måten mennesker tenker på og oppfører seg på, og der det en ganske klar parallell til sosiale medier, at det er algoritmer, og det tech-giganter som styrer disse algoritmene, og de påvirker. Altså, vi går rundt med et lite fengsel i lomma, altså disse, hver gang vi bruker sosiale medier, så først og fremst så blir vi fanget av det, de selger jo vår oppmerksomhet, så de tjener penger på vår oppmerksomhet, så vi har et fengsel i lomma hvor vi blir både analysert, observert og manipulert samtidig. Så vi sitter jo fast i dette lille fengselet, og all vår adferd blir nøye analysert, så de vet hva som trigger oss, og dermed kan de fange oppmerksomheten vår, og de driter i hva som fanger vår oppmerksomhet. De bare viser oss ting de vet vi kommer til å klikke på og se lenge på. Om det noe som skader oss, eller noe som gjør oss bra, det driter de i. Sånn at vi er jo produktet. De selger vår oppmerksomhet og tjener seg styrterike på det, mens vi har mistet oppmerksomheten vår, vi har mistet masse tid, og i tillegg har vi fått svekka kognitive evner og blitt overfladiske. Så hele det der kjøret der er jo dypt og inderlig umoralsk. Og hvis du skal knytte det til spiseforstyrrelse og denne religionen, da, så hva det etoset i en sånn sosial, media, digital religion? Det optimalisering. Hele greiene handler om å optimalisere seg. Så du skal finne ut av hvor lang skal videoen min være for at jeg skal få flest mulig likes? Hvordan skal ansiktet mitt se ut for at jeg skal få flest mulig likes? Hva må jeg skrive for å få flest mulig likes? Og så vet man jo også at sosiale medier, altså der det noen konflikter, det folk interessert i, så de flokker rundt konfliktene, så hvis folk ryker uklare, så det helt greit for disse algoritmene, for da vil de fange oppmerksomheten enda lenger. Og når folk ser det, at de som da litt frekke og ufinne får mye oppmerksomhet, så kan man bli litt frekk og ufinn selv for i denne kampen om denne oppmerksomheten. Så jeg mener at denne religionen, denne sosiale medie-religionen, den gjør at vi blir ekstremt opptatt av å optimalisere oss selv, og det kun de ytre faktorene som spiller en rolle, altså kroppen. Finn Skårderud har vel snakket om kroppen som den nye religionen, eller som en slags tempel. Så i stedet for å kultivere moral og følelser og de mer indre verdiene, så blir denne religionen den fokuserer kun på ytre verdier, og vi blir en ting som kan manipuleres og hackes på lik linje med alle andre duppedingser som kan programmeres og hackes. Så denne religionen gjør oss til ting,
Altså, vi mister sjelen vår da, i bruken av disse mediene, så det en sjelløs materiell religion, og psykisk helse handler om, og i stedet for å håndtere følelsene sine rent kroppslig og materielt, kan man si, da. Så hvis du har vondt, kjenner på en av vond følelse, i stedet for å kjenne på følelsen og kutter deg i armen, eller i stedet for å føle på ubehaget ved å ikke ha helt kontroll, så bare slutter du å spise, eller altså, så alle de symptomene som blir fysiske, det fordi vi ikke klarer å på en måte håndtere vårt indre liv, løfte det fra kropp til innsikt på en måte, kunne snakke om det inntil et språk, forstå det, og da blir det veldig konkret, og det liksom, føler det spiller den samme melodien som disse sosiale mediene spiller på. Men altså, for unge mennesker, hvorfor kan du, altså, kan du si sånn, rent konkret, hvorfor, altså, Ja, rent konkret så det sånn. Hva ser du som psykolog? Hva det du ser dette gjør med de unge? Jeg tror at William James, som en av grunnfedrene i psykologi, han lagde en formel på selvfølelse. Altså at selvfølelse lik suksess delt på pretensjoner, skrev han. Og pretensjoner, det betyr vel egentlig målsetninger eller ambisjoner og så videre. Og hva slags ambisjoner vi har, det kommer an på hva vi anser som bra, og hva vi anser som bra nok, og hva vi tenker konstituerer det å være ambisiøs eller ha suksess, det ikke noe vi bestemmer selv, det noe som referansegruppa bestemmer. Så flokken bestemmer hva som bra nok, og det også en ting med sosiale medier, de har en tendens til å legge lista forferdelig høyt, og når du legger lista forferdelig høyt, fordi alle driver og pynter seg bak gull og glitter på disse oppdateringene, så får du noen ambisjoner som skyhøye, og du kan sammenligne deg ikke bare med naboen og de du går i klasse med, men en hel verden kan du sammenligne deg, så sammenligningsgrunnlaget ditt blir så enormt stort, og sjansen for at det tusenvis av mennesker som bedre enn deg på omtrent alle parametre veldig stor, dermed så får du masse ambisjoner, store ambisjoner, overhengende, eller sånne standarder som skyhøye, og, og da blir altså dette tallet under suksess veldig høyt, så hvis, når du har denne enorme sammenligningsgrunnlaget og dine egne ambisjoner deretter, så skal du ha fryktelig mye suksess før selvfølelsen din får et høyt tall, for selvfølelse lik suksess delt på disse ambisjonene, og når ambisjonen og sammenligningen så enormt stor, så det nesten ingen suksess i verden som kan få deg til å føle deg bra. Derfor så vil du ha en kronisk ræv av selvfølelse ved bruk av sosiale medier, og det i tråd med forretningsmodellen til de sosiale mediene, for de vil at du skal føle deg ræva, for da kan de selge din oppmerksomhet til andre aktører som kan selge deg nye ting som skal få deg til å føle deg bedre, og så har de holder vi hjula i gang. Så hele kapitalismen bygd opp på at vi skal føle oss ræva, for hvis ikke vi føler oss ræva, så trenger vi ikke å kjøpe nye ting. Hvis vi tilfredse og fornøyde, så stopper hele det økonomiske systemet vårt. Og disse sosiale mediene, de skryter jo av at de kan manipulere mennesker og få dem til å føle seg dårlige, og i det de føler oss dårlige, så går vi enda mer inn på disse appene og prøver å hente et eller annet dopaminrush der inne i en eller annen digital tilbakemelding eller klapp på skuldra. Men altså, konsekvensene på sikt? Vi blir overfladiske, vi blir dummere, vi får mer angst, vi får mer depresjon, vi blir mer ensomme. Så det masse forskning på dette med ensomhet og bruk av sosiale medier også. Man tenker at det min livlinje inn til andre. Det gjør meg, jeg mener at det antisosiale medier. Altså, de går på bekostning av møte med andre, og samtidig så vil det drenere oss for det å bli sett viktig for oss, det å se andre mennesker viktig for oss, og hver gang vi har telefonen foran oss, så den så kraftfull, disse algoritmene så kraftfulle, at de vil stjele oppmerksomheten, og i det jeg ser ned på telefonen min og ikke ser på datteren min, så vil det gi henne et lite støt for baven på hennes selvfølelse, ikke sant? Og når du sitter sammen med andre mennesker og sitter og prater med dem, plutselig tar opp telefonen, og de ser vekk, så vil det også gjøre noe med den andre. Så vi blir skadet i vår egen selvfølelse, og vi skader andre selvfølelse på grunn av dette avhengighetsskapende fengselet som vi har i lomma. Du bør være bekymret for hvordan dette...
og jeg mener det masse bra med telefonen. Jeg mener telefonen har gitt meg masse lydbøker og musikk, og så det mye som veldig, veldig bra, men det akkurat de algoritmene som, eller de plattformene som tjener penger på å stjele vår oppmerksomhet, hvor vi produktet, det uten moralske skrupler, det det som jævlig. Og her for eksempel LinkedIn, tror jeg ikke på samme måte, de har de samme algoritmene. Så det noen spesielle, jeg tror TikTok, kanskje Instagram og Facebook de verste aktørene. Men uten at jeg kan nok om alle algoritmedetaljene. Instagram og? Instagram, TikTok og Facebook kanskje. Ja. Snapchat til en viss grad. Men akkurat det der må du spørre en IT-tekniker om. Hva kan foreldre gjøre da? Saksøke de folka i Silicon Valley. Ja, men mer seriøst, hva kan foreldre gjøre? Jeg tror ikke vi kan... Jeg tror ikke det så mye vi kan gjøre. Man kan liksom drive og jukke på aldersgrenser og så videre. Men så lenge man ikke ser konsekvensene av langvarig bruk av disse tingene. For problemet at dette omtrent det samme problemet som vi ser med global oppvarming. Altså, sola skinner jo nå, og det ganske fint vær, og det ikke noen katastrofer rett utenfor døra mi, som jeg kildesorterer, ikke spiller ikke så stor rolle. Det sånn langsom ting som ikke har noen umiddelbar konsekvens, men som på lengre sikt på en måte, ja, jeg mener forderver sjelen din da, på sett og vis. Det litt samme alkoholisme, altså hvis du tar deg en drink på mandag, så det ikke sånn, ja, det bare en drink. Så ja, det egentlig bare en drink, så akkurat den drinken spiller ikke noen rolle, men det mentaliteten din som på sikt altså, akkumulerer alkoholisme. Det ikke noe du får ikke alkoholisme over natta. Og det noe som heter Flynn-effekten, og den har vist at vi mennesker har blitt smartere de siste 100 årene i hvert fall, så hvis vi tar IQ-testen som de hadde på 1930-tallet, så skårer vi 130 poeng. Og det skal vi ikke gjøre, for gjennomsnittet skal være på 100. Mens nå ser de at det plutselig, for første gang, så begynner vi å bli dummere. Og det et eller annet med måten vi lever på som nå gjør oss dummere, og det tror jeg det tror jeg kan ikke skyldes på sosiale medier, men polariseringen også, ikke sant? Det at meninger som sterke, og meninger, altså denne, hvordan hele valget i USA, alle disse tingene også polariserer oss og putter oss inn i virkelighetstunneler som vi hele tiden får bekreftet, så vi får et smalere syn på tilværelsen og oss selv. Men altså, er vi doom da? Er det liksom ingenting å gjøre? Mener du? Nei, men jeg tror ikke det så mye å gjøre før man liksom forstår alvoret, så jeg tror bare man må rope varsko her. Altså, før i tida så drev vi og malte husa våre med kreftfremkallende maling, og det jo dumt, for folk fikk jo kreft av det, og når man skjønte det, så tok det jo litt tid, men etter hvert så begynte man å lage maling uten disse kreftfremkallende midlene, da. Og, så man sluttet ikke å male husa sine, man bare gjorde noe med malinga. Og sånn tror jeg vi nødt til på en eller annen måte å komme til her også. Vi ser at, oi, dette har skadelige effekter, nå må noen ta ansvar. Faren at de tech-gigantene tjener så mye penger på det, at de ikke kommer til å ta det ansvaret. Og dermed så må nok andre rope opp om det, og da tror jeg du må ha ganske mye makt. Jeg tror det må reguleres fra ganske høyt hold. Og da kanskje ikke forbys, men det må stilles krav til en eller annen moral og etikk bak disse algoritmene. Ja, men altså, vil det ikke hjelpe at foreldre prøver å begrense bruken av sosiale medier? Mener du? Jo, det vil jo, når man vet hvor skadelig det så vil man sikkert prøve å begrense det. Det blir sikkert mange, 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 mange lange kamper ja. som man må ha, og det må man sikkert ta da. For man liksom, dette kanskje en av farene i dagens samfunn, og så de såpass subtile, så det litt vanskelig å se. Men jeg tror kanskje at filosofi kan hjelpe oss, altså ha et slags filosofisk perspektiv på dette og dykke ned i det, for mange av disse argumentene synes jeg litt sånn, de ikke sånn helt åpenbare. Det så skadelig da? Bare se, når jeg snakker med datteren min på 12, ikke sant? Spiller ikke så, hvorfor det så farlig?
Så sånn at det også prøve å sette seg inn i faremomentene og se litt hvor dypt det stikker, det litt sånn filosofisk krevende, men jeg tror hvis vi klarer å tenke litt dypt rundt sosiale medier sammen med barna våre, så kan det kanskje fostre større innsikt, og selve den prosessen av å tenke litt dypere rundt det kan kanskje i seg selv bøte på den effekten av at vi blir litt dummere når vi bare sitter og scroller, mens når vi tenker litt dypere over hva vi driver med, så kan det være en kilde til vekst og utvikling og innsikt. Ja. Så at vi må gå litt dypt i det. Har hun lov å ha sosiale medier? Nei, nå begynner jeg brytningspunkt. Det jo 13 som aldersgrensen, ikke sant? Og mange begynner jo å bruke dette. Var det 65% som brukte sosiale medier når de er 12 år, eller og 50 når de er 10 år, eller noe sånt nå? Jeg husker det var ganske dramatiske statistikk på det også, at de aldersgrensene holder seg ikke. Så, hun har gått i en klasse hvor foreldrene har liksom sagt at det ikke er greit, da. Og det er mange nok foreldre som har sagt at det ikke er greit, og derfor så klarte man å holde den skansen ganske lenge. Jeg tror den i ferd med å briste akkurat nå, men det fortsatt ikke, Facebook selvfølgelig ikke lov, og TikTok er det noen som har, men de fleste har ikke lov til det heller, men mange har nok tilgang til å se, men ikke lov til å legge ut, ikke sant? Så da begynner det, så sniker det seg inn. Ja. Men hvis du har en sterk... Men datteren har ikke Facebook, TikTok eller Instagram? Nei, datteren min, tenker du på? Nei, hun har, nå tror jeg hun har en sånn tilgang til TikTok uten å ha lov til å legge noe ut. Hun har ikke Instagram, og jeg lurer på om hun nå fikk lov til å få Snapchat med familien. Men der er du helt avhengig av. Hadde vi gått i en annen klasse hvor dette var fri flyt, så hadde ikke vi klart å holde igjen heller, tror jeg. Altså. Så der var det gruppepresse i riktig retning. Hæ? Så budskapet litt stå sammen som foreldre? Ja, det må man, hvis man skal klare det. Man må ha overvekt av foreldre som sier at det ikke er greit, og så vil det alltid være noen utliggere som sier at men jeg kan bestemme selv og min datter eller sønn, og det må for så vidt være greit, men hvis du klarer å få hele gruppa til å bestemme i fellesskap, så blir det mye enklere for den enkelte, da, og sjanse for at vi klarer å holde den skansen litt lenger er større. Ja. Ok. Nei, men kjempefint. Mm. Har vi det ikke da? Jo, det er jo noe fanskap. Ja, det kan jeg si meg enig i. Ja. Kjempefint, er du fortsatt på DPS Solvang? DPS Solvang, ja. Mm. Ja, psykologspesialist ved DPS Solvang, var det jeg skrev sist gang? Mm. Mm. Ja. Ja, men veldig fint. Da tror jeg har det enn så lenge. Ja. Supert. Er det noe mer å legge til? Det er vel masse å si om dette, men det er vel det at det ligner på avhengigheter som er så slående, og at det påvirker hjernen vår såpass mye. Det jeg også har vært interessert i selv er at jeg sitter jo i inntak ved poliklinikken, og i stigende grad så kommer det søknader, altså vi har jo 20, 30, 40 søknader hver uke, i stigende grad så handler det om folk som ikke klarer å konsentrere seg, mener de ADHD. Og når man da vet at sosiale medier, altså denne stimuleringen av vår egen oppmerksomhet, altså oppmerksomheten vår, er jo noe, altså mindfulness er en slags motvekt til bruken av sosiale medier, eller det er en slags motkultur, tror jeg, for at mindfulness handler om å eie sin egen oppmerksomhet. Det handler om å ha kontroll på sin egen oppmerksomhet, så man sitter og puster og prøver å fokusere på pusten, og hver gang tankene vandrer i en eller annen retning, så skal du ta de tilbake til fokus på pust, og hver gang du gjør det, så styrker du din egen oppmerksomhet. Du eier din oppmerksomhet hvor du skal ha den. Sosiale mediene, de prøver det motsatte, å fange din oppmerksomhet og putte den der de vil at den skal være, og der den blir beholdt i lengst mulig tid. Så da blir du på en måte noen andre styrer din oppmerksomhet. Så det å ta tilbake eierskapet over sin egen oppmerksomhet, det er det mindfulness-prosjektet er. Men veldig mange driver jo ikke og mediterer eller trener mentale muskler på den måten, så derfor så er de ofte da, bruker telefonen sin ukritisk,
så vil oppmerksomheten deres, egen kontroll over egen oppmerksomhet, langsomt svekkes. Og dermed så vil man få symptomer som ifølge ICD-10, som diagnosemanualen, ligner symptomer på ADHD. Og da vil de da, så jeg stadig stigende grad av mennesker som sliter med konsentrasjon og mener de har ADHD. Jeg har alltid tenkt meg selv som en som har god konsentrasjon, men mener nesten at pådratt meg ADHD i voksen alder. Men det går ikke, for det ikke mulig. Det er en tilstand du skal være født med. Sånn at det er, så jeg ser det som en slags moralsk imperativ for meg selv da, å avvise utredning og medisinering for ADHD ved offentlig psykiatrisk poliklinikk. Hvis vi skulle sagt ja til alle som ønsker det, så hadde vi hatt en hel generasjon på Ritalin og sentralstimulerende midler. Ja. Og det er en pandemi på lignende med andre pandemier som vi bekjemper. Så det er også helt krise, tror jeg. Folk merker at dette fucker opp oppmerksomheten min. Hvis du i dag er en person som har sittet og lest i en bok mer enn en time uten å bli distrahert, så er du tilhørende en minoritet, altså. Ja. Så dyptenkning, det å tenke dypt og lenge over ting, kontemplasjon, det tror jeg er noe som styrker mentale muskler, evnen til å konsentrere seg og bli et dypere menneske. Og der har vi da nå en aktør som prøver å fucke opp akkurat den muligheten for oss. Eller flere aktører. Mm. Det er veldig fint. Du, jeg setter meg ned og skriver litt. Ja. Så da tror jeg har det enn så lenge. Supert. Da sier jeg takk skal du ha. Jo, ligg med deg. Så vi har vel ikke bildet av det systemet. Takk for at du hørte på Sinnsyn. Takk for følge. Hvis du vil høre mer om mine perspektiver på sosiale medier, så kommer det til å komme en episode på patreon.com/sinnsyn, som jeg har kalt de giftige aspektene ved sosiale medier. Men det kommer til å bli episode 66, så det kan være det drøy litt før den kommer. Men jeg vet jo ikke når du hører dette, så for alt jeg vet så ligger den allerede på patreon.com/sinnsyn og heter altså De giftige aspektene ved sosiale medier. Og for de som ikke vet det, så jo Patreon et sted hvor du kan tegne et abonnement på mitt mentale treningsstudio. Der kan du meditere sammen med meg. Du kan høre masse ekstra episoder av Sinnsyn. Jeg leser bøkene mine, sånn at de blir gjort om til lydbøker. Altså jeg, meg selv og selvbildet, selvfølelsens psykologi, og til slutt psykologens journal kommer der som lydbøker, kapittel for kapittel. Jeg lager også en del mentale øvelser som jeg mener kan være gunstige for å trene opp våre mentale muskler. Og det motsatte av å trene mentale muskler er da å sitte på Facebook. Så du kan jo prøve å unngå det, i hvert fall. Det er i hvert fall sitte for lenge på disse sosiale mediene. Det tror jeg fordommer oss og gjør oss svake der som en slags mental junk food. Og surfe rundt på disse plattformene, så det bør vi unngå. Men det jo også mange måter å trene mentale muskler på, og det at vi ser på hjernen som en muskel som faktisk kan trenes opp på lik linje med kroppen, det ganske interessant, synes jeg, og jeg synes det interessant at vi har fått mye drahjelp fra de østlige visdomstradisjonene i kraft av oppmerksomhetstrening og så videre. Så det å vinne tilbake sin egen oppmerksomhet i kampen mot disse tech-gigantene, det ser jeg på som et ganske litt spennende og ganske verdifullt prosjekt da. Så hvis du vil være med, finne verdi her på Sinnsyn og har lyst til å støtte prosjektet, sånn at jeg kan holde jula i gang her på podcasten uke etter uke, så hjelper du meg masse med et abonnement på patreon.com/sinnsyn. Hvis du ikke vil ha alt det ekstra materialet i kraft av lydbøker og mentale øvelser og masse videomateriell fra foredrag og så videre, så kan du også gå til den plattformen som jeg har inne på Spotify egentlig. Det Anchor, det et sted hvor jeg også poster ekstra episoder av Sinnsyn. Så det finnes en Sinnsyn Premium som bare inneholder ekstra episoder av Sinnsyn, altså premium episoder av Sinnsyn. Det abonnementet, det tror jeg koster 49 kroner i måneden, og da får du tilgang til alle de episodene som jeg har lagt ut der, og så kommer det et sted mellom 3 og 5 nye episoder hver måned. Og det hvis du da vil ha enda mer materiale enn du får her på den åpne podcasten.
Men hvis du ikke har økonomi eller midler til å støtte prosjektet, så det helt greit. Jeg opptatt av å spre kunnskap om psykisk helse til så mange som mulig, og dermed så synes jeg at det viktigste av det jeg sier, det kommer alltid ut her på den åpne podden, så da får du med deg det viktigste. Disse abonnementsordningene, det for de som vil ha litt ekstra og som har muligheten til å støtte prosjektet, fordi de kanskje finner verdi her og vil da være med på å støtte meg, sånn at jeg kan fortsette denne podcasten i tida fremover. Og jeg elsker å gjøre det, så det setter jeg veldig stor pris på. Det det jeg hadde for denne gang. På gjenhør i neste episode. Kjellabais! Oh, I'm just losing my mind, that's all. I can discuss some of the psychological aspects of the case. Psychological aspects.